Jeg skal prøve å forklare hvordan man tar en subtraksjon med desimaltall. Og en subtraksjon, det betyr at vi gjør minus. Vi trekker noe ifra. Minus, altså. Jeg skal ta det eksempelet som i boka på side 13. I multi 7a side 13, der er følgende eksempel. Vi skal ha 13,25 minus 2,195. Og da må jeg stille det opp. Så jeg begynner med 13,25, eller 13,25. Og jeg skal trekke ifra, så minus 2,195. Og da ser vi at det er flere desimaltall på det tallet nede på 2,195. Der er det tre desimaler. Unnskyld, ikke desimaltall, men desimaler. Det er tre desimaler. 1, 9 og 5. Mens på 13,25 er det bare to desimaler. Der er det bare to desimaler. 2 og 5. Så når vi skal gjøre en subtraksjon, så må vi huske på å fylle ut sånn at det blir like mange desimaler på alle. Så da, og når vi fyller ut, så fyller vi ut med 0. Så da får jeg 13,250 oppe minus 2,195. Og da tar vi det her egentlig som om det var vanlige tall, ikke desimaltall. Og så husker vi bare på å føre kommaet i svaret. Så jeg begynner 0 minus 5, da må jeg låne 10. Jeg låner 10 fra femmeren, da er det 4 igjen. Og så har jeg 10 her, så det blir 10 minus 5, det er 5. Og så 4 minus 9, det er, der har jeg for lite, jeg må låne 10. Så da låner jeg 10 fra den to, fra toeren som er ved siden av. Da har jeg bare 1 igjen der. Og så har jeg altså 14 minus 9, det blir 5. Og nå har jeg 1 minus 1, det blir 0. Og så har jeg komma. 3 minus 2, det blir 1. Og 1 minus 0, det blir 1. Så svaret blir 11,055. Og hvis jeg glemmer å sette og fylle ut med 0 her, så kommer jeg til å gjøre feil. Så det er veldig viktig å huske på å gjøre det. Hvis man husker på å gjøre det, så blir egentlig subtraksjon med desimaltall det samme som subtraksjon. Det fungerer på akkurat samme måte som subtraksjon med hele tall.